Skiten sin, raka og alt sånn. Å, i andre etasje der? Ja. Hatt noe naken, jeg vet ikke. Nei. Jeg har slått hodet, så jeg bare slått. Har du slått hodet ditt? Ja. Hva? Ja, andre etasje, på første etasje også. Ja, vel? Mhm. Det er en fant som det er. Du kan si det at den første tiden så visste ikke jeg noen ting om dette her. Nei. At jeg var på sykehjem. Nei, det var vel alle de medisiner jeg fikk som gjorde utslaget.